Snart ferdig med å fikse seilet. Hæ? Ei, Gikk det bra med deg, Flim? Fallet var ikke noe. Det er bra. Men jeg er meget bekymret. Det skjer merkelige ting. Det begynte den dagen doktor Kvakk ankom Lilleputt. Jeg trodde du satte pris på en ekstra doktor i byen, ja. Men du skjønner, jeg stoler ikke på ham. Alle begynte å bli syke etter at han kom. Hæ? Vær så snill, doktor. Kan du hjelpe henne? Blir hun frisk igjen? Som jeg trodde, den fryktede sykdommen Stravus Morphus. Den stakkars piken. Hvis noen kan redde henne, så er det Kvakk. Han er den beste doktor i hele Lilleputt. Hæ? Unna! Vær så snill, jeg trenger alburom. Du har satt rød! Det er ei kjempeand der ute. Nå. Ser du noen an? Hva er så morsomt, doktor? La han forklare. Jeg beklager så meget, sir, men latter er faktisk den beste medisin. Det skal mer enn latter til for å redde henne, doktor. Jeg føler meg bedre. Engelen min. Kan jeg få gå og leke? Ja, snart så. God jenta er frisk. Vel, jeg er vist ferdig her. Doktor! Takk, doktor Kvakk. Hva kan vi gi deg? Deres evige lojalitet er takk nok. Det er sikkert, ja. Det gikk perfekt, Polkoland. Det gikk akkurat som alle de andre familiene. Jeg tror jeg er klar til, doktor. Den sykdomsfremkallende væsken du helt ut i landsbyens vannkilde har snart satt ut alle. Og bare vi har motgiften som kan redde dem. Ha! Lilleputt er min. Hva er det for noe bråk pappaen din driver med? Kanskje det er en ny oppfinnelse, så kongen vil la oss bo på slottet igjen. Ja, du. Det er akkurat det jeg er redd for. Sist gang han drev på med det der oppe, var det rett før hele landsbyen ble blåst i piller. Så hvis jeg fester denne enden av tibulatoren til traktometer ved syvende akse, så kanskje... Hva er det som skjer? Pappa, hva er det du jobber med? Dette kan fjerne salt i havvannet, så Lilleputt kan få ubegrenset vannmengde. Hvorfor jobber du ikke med noe fornuftig i stedet? Hæ? Prøv å finne ut hvorfor alle blir syke. Ja, da vil kongen invitere oss tilbake til slottet, og du blir leder i vitenskapsforeningen. Å,
Og det første du kan gjøre er å skru av denne greia her. Åh, nei, du skulle ikke ha gjort det. Den eksploderer. Ingen diskusjon. Jeg sa jo at du skulle skru av den greia. Du har rett som vanlig, kjære. Meget bra jobbet, Quack. Denne inneholder væsken som gjør folk syke. Denne andre inneholder motgiften som kurerer dem. Jeg må ha med flere flasker til slottet, så jeg kan gjøre kongens statsråder syke. En meget smart plan, Bolgolam. Du kurerer dem i morgen. Mirakelkuren din vil imponere kongen nok til å gi deg ansvar for folkets helse. Og da kontrollerer vi alt av mat og vann som går inn til Gulliver og Raphael. Hei, se hvor du går, din kløne. Hei, du. Doktor Kvakk, unnskyld meg, sir. Nei, kan du tilgi meg? Wow, hold deg fast, bestefar. Nei, vognen har fallet sammen. Hjelp! Sorry, sir, men bestefar er syk. Og jeg lette etter doktor Kvakk. Du ser på nå, din lille snørunge. Unnskyld meg, men jeg må... Er du den berømte doktor Kvakk? Korrekt. Du reddet sønnen min. Det var du som kurerte moren min. Og bestefaren min. Kan du gjøre han frisk, sir? Selv sagt kan jeg gjøre han frisk. Han er en sann kunstnergutt. Doktor Kvakk fikser alt. Men du må være tålmodig nå. Og jeg skal hjelpe ham. Men først må jeg ta en tur til slottet. Hvis ikke han er den flotteste mannen i hele Lilleputt, så heter ikke jeg Klara Svingarn. Dere spøyet. Hæ? Hvordan våger han? Kom deg ut herfra, du har ingen avtale. Vent, det er noe jeg har tenkt på. Ingen i landsbyen vår har noen gang vært alvorlig syke før statsråd Bolgolam tok med seg doktor Kvakk hit. Litt av en sammentreff. Men prøver du å si at denne doktor Kvakk er en skurk? Jeg tror Kvakk gjør folk syke, og så kurerer dem. Kutt ut, Flim. Kanskje du bare er sjalu? Han er Straves morfussykens, deres majestet. Jeg har rett. Bolgolam og Kvakk er på slottet. Vakt! Få dem ut herfra! Få dem ut! Fort, før de smitter meg! Du skal også ut, Flim. Jeg har hørt nok om denne sykdommen. Ja, deres høyhet. Kvakk. Det virker. Jeg har dopet flere av statsrådene, og nå må du kurere dem. La oss gå. Tjener? Hva er dette? Det er kongens lunsj. Jeg må sjekke den. Den kan være forgiftet. Hvem er det du stirrer på, unge mann? Jeg stirrer ikke på noen, sir. La meg nå se. Du kan fortsette. Stig av, ut med deg. Lunsjen er klar, sir. Suppe! Hva blir gjort med denne sykdommen? Den har jo invadert slottet, Bolgolam. Doktor Kvakk behandler statsrådene nå. Bra. Jeg stoler på at du personlig tar deg av det, Bolgolam. Deres høyhet! Nei!
Ikke drikk suppa. Nei, for sent. Vakter, fjern denne mannen. Konge trenger hjelp, Kvakk. Alt for hans majestet. Det er svindel. Stille. Hva skjedde? Jeg krever en forklaring. Deres majestet, de ble uvel, men Kvakk her reddet dem i tid. Flim prøvde å stoppe doktoren. Er det Bolgram sier sant? Deres majestet, de må tro meg. Jeg prøvde bare å forhindre Bolgolam i hans grusomme plan med å ta over Lilleputt. Arrester doktor Flim! Kast ham i fangehullet og konfisker all hans eiendom. Gi det til doktor Kvakk for å redde livet mitt. Det er mine ordrer. Det er han du burde arrestere. Stille, Flim. Kom igjen. Dere er nødt til å høre på meg. Hele Lilleputt er i stor fare. Hva kommer til å skje med folk? Hver gang du ikke er her sammen med deg, klapp igjen. Hva har du sett på maka til masakjæring? Se på alle de kjekke vaktene. De kommer sikkert for personlig å eskortere oss tilbake til slottet. La meg få se litt nå. Pappaen din har endelig tatt til fornuft. Vi kan ikke la kongen se oss slik som dette. Vi får god nok tid til å stille oss når vi kommer på slottet, mamma. Der er de. De virker veldig ivrige etter å se oss. Men klart de er ivrige, kjære. Vi er den fantastiske Flim-familien. Jeg er en fantastisk, fantastisk... Mamma! Vakter, kast ut Flims familie. Det er ikke lenger plass til dem her. Dere kan ikke bare kaste oss ut på gata slik. Hva vil naboene tro? Hvor skal posten leveres? Jeg vil være prinsesse! Forsiktig nå. Ikke noe søling. Vi skal få levert denne krukka til Gulliver. Han vil tro at det er vann, og bøtte det i seg sammen med sin kjære venn Raphael. Og etter få sekunder blir de syke av væsken, og jeg kan operere på dem og gi dem til deg, akkurat som planlagt. Ja, du Kvakke, jeg har øvet meg på den talen jeg skal holde nett her over, Lilleputt. Og jeg kan ikke finne på nok fine ting å si om meg selv. Lunsjtoget kommer. Jeg blir så sulten av alt arbeidet med båten. Lunsjen er herved servert, mine herrer. Hvor er Flim med henne i dag? Han pleier jo å være her, han også. Doktor Flim kunne ikke komme i dag fordi han er audiens hos kongen. Det er godt å høre at han er på god fot med kongen igjen. La oss spise, hva? Det var da synd at guttene skulle bli syke nå. Jeg tror du blir nødt til å operere dem. Kanskje de våkner opp som dine personlige slaver. Alt, hvem er du for en? Du kjenner meg! Fløtt deg, din stut! Jeg tror nok ikke det, nei. Legitimasjon, takk. Klipper du deg? Fossle, få meg ut herfra. Jeg må redde kongen. Slipp meg inn her! Nå! Har noen fortalt deg hvor søt du er med den hatten? Ikke bry deg om mamma. Jeg kan ta meg henne. Er hun alltid så sinne? Nå er hun i godt humør. Jeg tror jeg hører kongen rope. Du glemte nøklene. Nå. Nok flørting for i dag, Vesla. Mange takk. Hva skal mamma og jeg gjøre nå, pappa? Vi må ta det med ro. Tenk klart. Og for all det unngå å få panikk under press. Så kom igjen, da.
rolig. Hva er det de snurrende pønsker på der inne? Ja, hva driver de med? Fortell meg. Klarer du å se noe, Folia? Nå ser det ikke ut som et laboratorium lenger, pappa. Klims laboratorium var et perfekt valg. Her har vi absolutt alt vi trenger til å lage kjempeinstrumentene. Ja, og etter at vi har gitt Gulliver og Raphael en dose til av væsken, så vil de være syke nok og rolige nok til at jeg kan operere på dem. Hva var det? Jeg synes jeg hørte en lyd utenfor vinduet. Bare slapp av. På denne tiden i morgen, hvis alt går som planlagt, vil jeg være enrådende hersker over Lilleput. Gulliver og Raphael skal være mine slaver. Vær nå flink, doktor, og la oss få lastet instrumentene på toget. Hva, Kvekk? Nei, jeg sitter fast. Kom igjen, Fossla, du er nesten hvorfor igjennom. Hvorfor må jeg finne meg en type som alltid drar oss ut i all slags trøbbel? Har dere to tenkt å ligge der hele natta, eller? La oss prøve å finne ut hva som foregår. Denne krukken er sikkert full av motgiften Kvakk bruker til å kurere folk. Men pappa, hvor er det blitt av væsken de bruker for å gjøre folk syke da? Jeg er redd Bolgolam og Kvakk allerede har brukt resten av væsken til å gjøre Gulliver og Raphael så syke at de ikke aner hva som foregår. Vi må få gitt dem motgiften før Kvakk opererer. Vent her! Han igjen! Hva gjør du her? Jeg trodde kongen hadde sendt deg i hullet. Jeg slapp ut for god oppførsel, karer. Vi snakkes. Hei, hvor har du tenkt deg med den vogna? Hoppla, hoppla. Kjell som kommer tilbake hit. Hei du, kom deg, kom tilbake. Vi pumper all motgiften inn i vanntanken her. Nå må du for all del ikke overanstreng deg der oppe. Ok, det burde å holde. Vi får komme seg gårde. Jiha! Jiha! Hva gjør han flimtypen her? Fortere! Vi må komme oss til kjempene før Dr. Flim! Vi kommer aldri til å klare det! Vi kommer til å krasje, mamma! Hold deg fast! Vi kan ikke la vognen krysse sporet! De dustene klarte seg. Men vi kommer heldigvis frem før dem. Vi må klargjøre instrumentene til hjernekirurgi. En dose til, så kan jeg operere uten fare for at de våkner oppe. Wow! Så, la oss håpe dette virker som vi planla. Hva som har skjedd med oss, Flim? Ta dem, Gulliver! De slipper unna! Fang begge to! Dette er din skyld, din elendige dumpapp! Din dust! Jeg sa jo vi burde kvitte oss med motgiften, jo jeg ikke! Kanskje du hører litt på meg neste gang, din kvakkende kvakk! Da
Takk, Flim. Du har reddet riket mitt. Og jeg spør meg selv, hva vel en konge uten sitt rike? Og jeg meget takknemlig overfor dere også, mine kjempevenner. Hva har du å si til et forsvar, Bolgoland? Deres majestet, jeg ante faktisk ikke at Dr. Kvart var en svindler. Det var jo du som kom med den elendige ideen. Hvis den var så dum, så måtte det være din idé, Kvakk. Før disse skurkene til Flims gamle celle og kast nøkkelen i do. Bare vent, Kvakk. Tror du meg? Du er smart. Du burde ha blitt doktor, du. Vel, folkene i Lilleput er friske og trygge igjen, takket være deg, Flim. Ja, du er en ekte helt. En hver lojal person ville gjort det samme. Men det er jo fint å være på god fot med kongen igjen. Men hvorfor seiler vi da? Hvorfor bor vi ikke slått hos kongen? Kom deg ned hit, Flim! Du har en del å forklare. Sorry, jeg hører deg ikke, kjære. Vent, så skal jeg fire meg nedover. Åh, sorry. Hahaha.